stackers på på døren. Nå sitter vi ute, og inne så spiller de inn en scene. Og jeg sitter her med deg, Gisken. Og jeg har på meg kostyme. For det er ikke sånn jeg ser ut med alle de krøllene. Du, har det en stor forskjell som skiller deg og tante Doris? Ja, håret. Med sånn personlighet. Du, ja, det får ganske... vi jo inderlig håpe. Hun er jo ikke noe ålreit. Man må liksom ta en del av seg selv og forstørre den når du skal gjøre en såpass ekstrem variant av selvopptatthet og barnslig. Ja. Nei, for når jeg bare skrur på, så er det bare i gang, sånn at det er noen andre som stopper det der. Det er blindtarmen som verker som grassat! Du må liksom være troverdig samtidig som det er ganske ekstremt, da. Gilbert, ja, du er skøy, ja! Kanskje at du kunne lave noe risengrynsgrøt? Det er jo veldig mye sånn spy og gørr og sånn. Høna er det som er greia for meg. Det er det som er ekkelt. Da er jeg redd at det skal komme inn i nesa mi, inn i øynene. Ja. Men nå er det litt bedre, men jeg øvde meg litt på høna her inne. Du vet ingenting om høna mi.